Stavanger, the most beautiful city in the world. At det grått og at det regner i Stavanger vel knappast noen nyhet. Nyheten består eventuelt i at det blir en liten pause midt på dagen, kanskje. Det ser ut som det skal bli noen timer med sol, men fortvil ikke, det skal ikke vare. Da kommer regn til kvelden, og da kommer regn i morgen, så alt er helt som normalt i Stavanger. Åh, for en elendighet. Jeg har en riktig god dag. Her i Spania er det bare nydelig, bare for å friste dere. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Vitenskap holdt ut uten å vekse det. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gul.